Men Erik kommer på flanken. Han hopper ned droppet og har muligheten til å drepe med et par. Men nå det vanskelig, for nå sitter de i kryssilden, og det tar til en venn full fordel av. Data som prøver å gjøre noe stig, har gjort en fin jobb og låst seg ned så langt. Stem på siden har ved den stig, prøver å kjøpe tid i hovedsak, man får muligheten til det, og skal få med seg et par kills til, der dør han så. Så da kjøper bomben, så det ingen mulighet for sentrist når situasjonen kommer til å stig, gjør jobben selv, fordi hvorfor ikke? God mann som bare venter på granaten, noe som blir kastet ut og ned. Her kommer til en venn. Smokes ut, flashes, alt mulig. På Barney med en flott posisjon og får tremann spiller rett ned Barney. Så da er det nok å ligge så langt, så han greier å holde seg i livet da, linespilleren rundt her. Spartemo i bakkant og skjuler seg inn på toppen av boksen, skal få til med mange hoppover grill. Ai, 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 demise. Jeg vet ikke hvor ultra er, det var ingen med bomben som kom løpende igjennom. Og ser ut som ultra, når man så kommer løpende rett ned på B her, så har han muligheten også. Å ta seg rett inn og plant. Demise har sagt at vet du hva, vi venter bare på planten, og så kjører vi retake. Da vet jeg om det kommer B-siten av, og Ulta har faktisk en ganske grei posisjon til å kunne vinne denne. Hvis han vinner den første duelen som kommer ut, så... Og gjør også det. Og da er det nettopp noen som har prøvd seg da mot Ultra. Det er en vinn Ultra alene!